Vi har gitt vísindamæveren og professoren i Oxford, John Lennox, fyrres kring Atlanheimen for alle fyrlesere og tjekkes vi heimsins fremste ateister om vísinde, heimspeke og atrona. 29. oktober til 2. november vidjar Lennox farjar. Av feriene heldur han trutjar allmennar fyrlesere. Atrona over skeilir og til farjon 3. oktober. God en vittløying i kjeltene 31. oktober. God i allmennar romnon og i Bethesda 1. november. Etter kvann fyrleser lotiger så nevnte kritiske spyrjare. Avhøraren kan òsne sitta Lennox spurningar. Fyrleserne byrja klokka 9:30. Jeg kan gå merke av 100 kroner det kjøps av tilmelding.fo framskak eventslist. Lesande og nemgar gjaldt halva prus. Leierkvalde det utkjøpes for gjødl. Innskjørt du tolkning til først, så bøyleg øyre mikrofoner på en av veien, til nøkten avmarska. Les møyra av facebook.com framskak Lennox FO etla av kfs.fo.